Hei, velkommen til Simpel og velkommen til personlighetstesten. I dag skal Jørgen Epe og Rasmus Wold, to gode venner, finne ut av hvor godt de faktisk kjenner hverandre. Dere skal ta en personlighetstest nå på vegne av den andre. Jørgen, ja. Ditt forhold til personlighetstester? Jeg har funnet ut at man må ikke ta de personlige. Nei. Fordi det er bare en test. Ja. Nei, personlighetstest. Det er jo gøy å finne ut da, hva som gjemmer seg under, under panseret. Ja. Du er litt mystisk da. Jeg er litt mystisk. Du er type. Rasmus, hva med deg? Ditt forhold til personlighetstester? Jeg husker jeg tok en for noen år siden på nettet. Da strøkte du? Okay. Jeg fikk ikke vurdert. Ikke god, ble ikke godkjent. Ja. Tvungen psykisk. Ja, det var en sånn her, er du en robot? Strøk på den. Ja, strøk. Man lurer jo, jeg tror alle mennesker lurer litt på hvordan andre mennesker ser på deg. Så jeg er veldig spent på hva Jørgen kommer til å svare på en del av spørsmålene. Skal vi sette i gang da? Ja. Du gjør sjelden noe av bare ren nysgjerrighet. Helt enig. Ja. Jeg tror han er litt sånn småredd type, og da sammenligner jeg meg, eller han med meg da. Ikke at jeg er så crazy, men jeg hopper i fallskjerm og strikk og reiser verden rundt, og jeg er veldig sånn nysgjerrig. Ja. Jeg må bare oppleve det. Ja, hvorfor skal man gjøre det da? Det er farlig. Ja, nei, men jeg er litt mer YOLO. Han er litt mer vil ikke dø. Skyt meg da, fordi jeg ikke vil dø. Jeg tror en blanding av oss to hadde vært fint. Ja, kombinasjonen. Ja, det tror jeg også. Da går vi videre. Du finner det vanskelig å introdusere deg for andre mennesker. Svært uenig. Ja, svært uenig. Svært uenig. Han er jo provosent. Det som er med Rasmus, han har 100 forskjellige gjenger. Altså, sånn, jeg vet jo at vi liksom er beste kompiser og sånn, men så er det sånn... Hva skal du? Nei, kan jeg ikke. Da skal jeg spille poker med noe vitamin vel-folk. Jeg har veldig mange gjenger, det er sant det. Det er pokerfolk, og så er det golffolk, og så er det vitaminvel-folk og mokkofolk, og så er det tennisfolk. Han blir sponset. Ja, han blir ikke sponset, han sier, jeg liker vitaminvel, kan jeg få masse vitaminvel-vann? Og så er det sånn, ja, det kan du få. Så hjemme hos han, så har han sånn kjøleskap, han ser det som Cribs, hvor det er sånn 100 forskjellige flasker. Ja, nei, så han er ikke redd for å introdusere seg. Nei, men jeg er jo helt enig, det. Du føler at du er bedre enn andre personer. Ja, det tror jeg han gjør. Han er jo bedre enn andre personer da, jeg må si det. Han er jo en smart fyr, han er en snill, han er morsom, han er nok så pen. Nok så, jeg tar den. Vil du si han er bedre enn deg? Nei. Nei, det vil jeg ikke. Nei, jeg vil si at jeg er definitivt mye bedre enn Epe. Det er litt sånn blanding der, fordi han føler at han er bedre enn andre personer. Jeg tror han føler at folk liksom, ja, folk er bra og respekterer det folk er og driver med og sånn. Men jeg tror han føler at han er bedre enn det. Ja. Jeg synes alle mennesker er dritbra. Jeg bare synes at jeg er enda bedre. Er det noe gærent? For hadde det vært meg, så hadde jeg tatt helt enig. Ja. Men på han tar jeg litt enig. Litt der? En til til venstre. En til venstre? Nei, det kan stemme det. Så da er det kanskje helt enig da? Nei, han er ikke hoven heller. Men du kan ta sånn mellom enig. Ja. Hjemme og arbeidsmiljøet ditt er ganske ryddig. Vet du hva? Jeg har aldri vært hjemme hos Jørgen. Der han bor nå. Hæ? Han er ikke en inviterer. Nei, det er sant. Han har ikke vært. Han inviterer. Jeg har ikke vært det. Ja, vi er ish beste venner. Ja, og du har aldri vært hjemme hos ham? Nei. Jeg trodde jeg faktisk hadde invitert deg her, Rasmus. Men jeg kom på nå at du har ikke vært der. Du vet ikke, da. Ja, men jeg er ryddig der. Jeg vet at han har noen robotstøvsuger, og han kjører på litt. Dame hans er litt ryddig, tror jeg. Litt enig, kanskje? Ja, ganske enig. Du lar ikke andre mennesker påvirke dine handlinger? Nei, det gjør han ikke i det hele tatt. Nei. Han har kjøpt noen ting og tank som jeg og Tørres har reagert veldig på, som han har vært sånn, er ikke det kul da? Så er det sånn, ja, hva da? Jo, hva da? Alt! Det er noen høyhalsere fra noen Holzweiler og noen greier som er liksom noen sånn... Jeg vet ikke. Men da står han i det, men så vender vi oss til det og tenker, ja, faen, kanskje han ikke var så verst allikevel. Nei, fordi jeg tør å leve litt i klesveien, mens Epe, det her er det mest utfordrende Epe har kledd seg på år og dag. Du mener det er mer givende å være likt av andre enn å være mektig? Nå hører han på, men du er litt opptatt av penger, Jørgen. Ja. Jeg er opptatt av trygghet. Trenerspenn og grunkeier. Og... Han var ikke vond å be på å svare på hvor mye han tjente da han rundet sin første mil. Det var ikke du heller. Det var ikke du heller. Det var nesten han gikk rundt med roper på Øya-festivalen. Nei! Jeg hadde ikke mye roper, da. Men han, det var en tosifra av mennesker som fikk høre det, i hvert fall. Hvisket han gjøre på folk. Han hadde gått over milen til august i fjor. Jeg tjente en mil i fjor! Nei! Det er helt sant! Så det er mer givende å være likt andre. Nei, litt uenig. Du har alltid vært interessert i utradisjonelle og tvetydige ting. For eksempel i bøker, kunst eller film. Nei. Nei. Han liker Maroon 5, liksom. Ja. Du tar ofte initiativ i sosial.
This Year's Love av Maroon 5 er jo faktisk en drømmelåt. Du tar ofte initiativ i sosiale situasjoner. Nei. Nei. Jeg har jo ikke invitert til bursdag på 10 år. Faen seg leva. Jeg har ikke vært hjemme sånn. Vil du komme hjem til meg, Rasmus? 10. desember så blir han 30 år. Feir 30-årsdagen din! Ja, jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre det. Kom igjen, da. Ja. Det er liksom, det, jeg tror det er fordi han er gjerrig. Nei, det er det ikke. Orker ikke å by på chips og mat til gutta boys. Han tjente en milli i fjor. Nei, jeg er lat. Jeg er lat. Han har aldri noen snacks fremme, aldri noen brus. Det kommer ikke med noe. For du kan også ha hatt en mil. Når han kommer på døra mi, så kommer han med sushi til seg selv. Har ikke kjøpt. Har ikke spurt meg om jeg er sulten. Ikke, og jeg hadde selvfølgelig vipsa. Bare den tanken om at kanskje noen andre vil ha noe, og at det skal komme fra meg. Det skjer ikke. Det skjer ikke, og det vet han selv også. Så jævlig godt. En forferdelig fint type. Jeg vet ikke om vi har han inn i gang. Så i hvert fall ikke har noen snacks fremme eller noen brus. Nei, det har vi ikke. Da er vi ferdige. Er vi ferdige? Ja. Er du lyst til å snakke litt om øya, Jørgen? Det. Nå kommer han til å lyve. Nei. Nå kommer han til å si noe som ikke er sant. Nei, det er ikke sant. Okay. Det jeg husker var at vi var på øya sammen. Så var det en sånn der, hvem skal betale? Hvem skal betale? Det var noen som skulle kjøpe en runde med noe øl eller noe sånt. Nei, det var kanskje jeg som sa det! Faen, jeg var sikker på det. Det var det. Faen, men jeg sa det bare til deg. Men det var med glimt i øyet. Det var med glimt i øyet, ja, og jeg sa det til Rasmus, for jeg vet jeg kan si til han. Ja. Jeg var litt full av det. Si. Jeg tjente 1,2 milli i fjor. Jeg tar den runden her. Ja. Det var noe sånt. 1,3. Ikke sant? Det ser du. Det verste er at det er ikke, altså, for all del. Men det er ikke 100 millioner kroner heller. Det er det som gjør det flaut. Nei, nå graver du bare graven dypere. Ja. Vi skal sjekke hvor godt dere faktisk kjenner hverandre. Ja. Men Rasmus, du har jo tatt denne testen her på egen hånd, ja. Og du har fått denne personligheten her. Du ble en forsvarer da du tok til selv, Rasmus. Ja. Forsvarer jobber ofte innenfor medisin og akademia, og veldedig sosialarbeid. Ja vel. Jeg mener jo ikke at jeg jobber innenfor medisin. Nei. Det mener jeg ikke. Eller akademia, for den saks skyld. Men veldedig sosialarbeid og sånne ting. Jeg gir til veldedighetsorganisasjoner. Hele tiden. UNICEF er der med Blindeforbundet. Mm. Nå kan vi ta en titt på hvordan Jørgen tror du er der, Rasmus. Ja. Han tror du er en konsul. Ja. På videregående skole er konsuler heia-gjenger og spisser på fotballaget. Nei, stemmer det. Ja, ja, skuespiller på revyen er på en måte spiss på fotballaget i Norge, da. Vi kan se hva slags kjente personer Jørgen tenker at Rasmus kan ligne på. Da har vi Bill Clinton, Taylor Swift og Jennifer Lopez. Den er ikke dum. Nei, J-Lo. Det er ikke første gang du hører det. Nei, men det er vel andre. Det er andre gang jeg har vært det i mitt liv. Nei, Bill Clinton. Liksom gammel fyr som blir sugt av sekretæren. Jeg ser den. Ja. Da er det Jørgen om Jørgen. Dette er det du tror du er, Jørgen. En forkjemper. Entusiastiske, kreative og sosialt frie sjeler ser alltid en grunn til å smile. Skal vi se hva Rasmus mener. Hva Rasmus mener da? Rasmus mener du er en virtuos. Virtuospersonligheter er ofte mekanikere og ingeniører. For dem finnes ingen større glede enn å skitne til hendene og dra ting fra hverandre for å sette dem sammen igjen. Bare litt bedre enn de var før. Nei, nei, det er jo, det mener jeg ikke at Jørgen er. Altså, jeg har jo ikke lappen engang. Jeg har jo ikke trafikalt grunnkurs engang. Okay. Skal vi se kjente personer som Rasmus har fått at du ligner på. Clint Eastwood. Bear Grylls, altså, det er så langt unna, da! Det er så sinnssykt langt unna! Det her kan jo... Bear Grylls kan du ikke se borti fra, det er så... Nei. Du har ikke drept en fisk i ditt liv. Har du drept en fisk i ditt liv med nevnene dine? Spist mye sushi. Ja, det er forskjellen. Men Jørgen, du er jo den som kanskje har truffet best på Rasmus, da. For dere er ganske like i hva dere tar for hverandre. Men det er lettere å få riktig på meg enn jeg får riktig på ham, for jeg er mer åpen. Jeg vil si dere kjenner dere godt, ja. Dere er fortsatt venner etter å ha snakket til hverandre. Så hyggelig. Takk for at dere kom. Jo, takk for det. Og til dere som har sett på, ta og klikk abonner på Simpel. Kommenter i kommentarfeltet hvem dere vil skal ta denne testen. Så ses vi til flere videoer her på kanalen. Ha det bra! Skal starte sånn ASMR-kanal, jeg. Simpel ASMR. Det er noe med det, ass.